Da skal vi lage en charlotte. Det en veldig klassisk dessert. Da begynner vi med å lage et sukkerbrød, som vi tar først. One step at a time. Da lager vi sukkerbrød. Helt enkelt. 5 egg, 125 gram sukker, som vi pisker til eggedosis. Og så tilsetter vi 125 gram mel etterpå. Eggedosisen klar når den så tykk at man kan skrive tre bokstaver i eggedosisen uten at de forsvinner ned i resten av massen. Og nå vår helt perfekt. Da skal vi tilsette litt siktet hvetemel. Som vi da vender inn i massen. Når melet da godt blandet i, så har vi det over i en form. Man kan ha det i en rund form, man kan ha det i en firkantet form. Det spiller ikke så veldig stor rolle til den desserten vi skal lage nå. Husk å smøre formen godt, så ikke sukkerbrødet setter seg fast. Da steker vi den her i ovnen på 180 grader i cirka 30-35 minutter. Da har vi juksa litt og lagd en sukkerbrød tidligere som har satt seg og avkjølt seg. Den lagde vi rund, men på akkurat samme fremgangsmåten. Det vi også har gjort, da har vi delt den forsiktig i tynne skiver. Da kan man finne en form. Man kan ha en rund form, man kan ha en avlang form. Det litt opp til enhver. Helt originalt i en rund form, men det alltid rom for å gjøre litt sin egen vri på det. Da må vi sørge for at alle deler av formen dekt med sukkerbrødet. Sånn, da langsidene og toppen dekt. Så har vi en mos som vi skal fylle med. Nå skal vi fylle den med sjokolademos.
plasserer vi sjokolademosen ned I mellom lagene med sukkerbrød. Sørge for at man kommer til I alle hulrom og sånt, sånn at det ikke blir luftlommer I desserten. Sånn. Så skjærer vi av toppen, sånn at den blir helt jevn. Avslutningsvis da, så har vi sukkerbrød igjen på toppen, slik at all sjokolademosen blir forseglet I sukkerbrød. Sånn. Da settes denne her kaldt, slik at sjokolademosen får satt seg, og det blir en fin terrinform. Det har jo vi allerede gjort, så klart. Da har vi den ferdige sjalotten her. Hva gjelder det å ha en god, skarp kniv? Det kan lønne seg å ha den litt på frysa for å sørge for at han lett å kutte igjennom. Hvis han kun på kjøl, så kan den bli veldig myk. Så nå den halvfryst. Så deler vi den opp på porsjoner, så kan vi servere den når han I vanlig kjøletemperatur. En flott sjalott I flere lag. Har man et lag med sukkerbrød I bunn, mos, litt sukkerbrød, mos, og topping igjen.